Daniel Haddal her, og hei til deg som ser på. Takk for at du ønsker å ta imot det nyhetsbrevet som jeg nå sender ut ukentlig, for å oppmuntre akkurat deg, sånn at du skal ta nye høyder med Gud og bare gå dypere med han. Så det har vært en veldig bra uke. Jeg deler jo fra uka mi da, hvordan ting har vært og sånt, og jeg kan jo bare si at jeg har vært på møter med han Aksel fra USA, som har vært og hatt møter i Mo i Rana, tolka der, og det har vært helt vidunderlig. Vi har bare kjent et sånt nærvær nå for noen dager siden i Mo i Rana, hvor Guds kraft har bare virkelig kommet og berørt folk som var på møte. Så det vil jeg virkelig anbefale deg til å sjekke ut på YouTube. Change your strategy, cry to the Lord, down on your knees, and say, Lord, I need a word from you, I got to get unstuck, or else I'm through, say, it's my time, my time to shine, my time to shine, if I stop the wine, if I stop the wine, I'll get a spine in a line, get a spine in a line, I won't frustrate, I won't frustrate, hallelujah. And I even have a stage name. Stage name is MC Shiggy. MC Shiggy. Because you got to get Shiggy with it, Shiggy with it, Shiggy with it. You got to get Shiggy with it. Så har jeg fått lov å ha vært i Mosjøen faktisk, og jeg har gjort en del tjeneste der. Jeg har vært og undervist litt der, sammen med Ungdom i Oppdrag og Nordic School of Supernatural Ministry. Så hadde vi en herlig session der på forrige fredag, hvor jeg bare delte om Guds kraft, Guds herlighet og Guds nærvær. Og så gikk vi ut på gata for å be for folk og for å finne skatter. Og du verden hvor mange skatter vi fant, det var helt fantastisk. Folk ble helbredet, berørt og satt i frihet, og det var utrolig artig å se det skje i Mosjøen. Så det kan du ta en titt på de vitnesbyrdevideoene som jeg har lagt i nyhetsbrevet her. Og så, wow, gjør du helt... Kan du ta i bakken til vanlig uten å få vondt? Nei. Nei, ok. Jeg tror du kan det nå. I Jesu navn. Amen. Takk ut. Prøv å ta i bakken. Ja, prøv å gå helt ned. Hvordan gjennes det? Ja, det er bra. Ja, er det god? Ja. Ok, var ikke det kult? Takk, Jesus. Takk, Jesus. Ja. Var ikke det sykt? Jo, da. Ok. Ok, har du lyst til å kjenne på mer? Så jeg kan holde det. Ellers vil jeg også bare si til deg at jeg tror Gud er veldig glad i deg, og han har en sterk plan for livet ditt, og han ønsker store ting med deg. Så bare forvent mer av det neste året. Tenk, og bare si til han, Gud, hva har du for meg for neste år? Og så kan du ta og begynne å skrive ned drømmer som du har. Skriv ned drømmer og visjoner om hva som ligger på hjertet ditt, for det du vil at Gud skal bruke deg til. Og bare tenk stort, for Gud er med deg, han gjør store ting blant oss. Så det er utrolig herlig. Så vi bare ser at det skjer ting hele tiden. Til og med i dag var jeg innom, jeg er akkurat nå som står i Oslo, ja, fint det, men til og med i dag så var jeg en tur innom Philadelphia, og jeg bare sto der ved, jeg skulle bare kjøpe med deg en liten wraps, og så ser jeg henne som jobber der, og så bare ser jeg over henne, får jeg ordet danser, og så bare sier jeg til henne i setningen, ja, du danser, gjør du ikke det? Hun bare, ja, hvordan visste du det? Og så fikk jeg lov å oppmuntre henne med profetiske ord om ting Gud hadde for henne. Og så sa hun, oi, det har jeg aldri opplevd noen har sagt til meg før. Wow, hva er det her for noe? Så det var bare så utrolig fint å få lov til å oppmuntre henne på den måten. Og det kan du også gjøre. Du kan gå ut og oppmuntre folk der du er, be for syke og være med og få løst Guds kraft. Så vil jeg igjen ønske deg en skikkelig god uke, du skal være velsignet, og vet at Jesus er utrolig glad i deg. Og jeg vil bare også takke deg for at du tar deg tid til å lese gjennom det nyhetsbrevet her, ved å se på videoen og sånt, og jeg håper du blir oppmuntret til å ta det. Vær velsignet.